Velkommen til Ranheim idrettspark, hvor vi bygger nå en stor aktivitetshall, hvor paraidrettssenteret i Trøndelag blir en stor integrasjon i anlegget vårt. Paraidrettssenteret i Trøndelag skal jo ha rundt 20 idretter til utprøving i selve hallen. Men i tillegg så skal vi ha utprøving av mange idretter utenfor hallen. Så rundt 40 idretter er det mulig å prøve ut innenfor og utenfor hallen. Og jeg håper, Arne Christian, når dette anlegget er ferdig, når vi åpner døren til Paraidrettssenteret, så skal vi være veldig, veldig stolt over det arbeidet som er gjort. Men det er ingen tvil om, Per Einar, for vi har gjort et veldig grundig arbeid. Og tanken har jo vært funksjonsfriske og utøvere med funksjonsnedsettelse sømløst skal komme inn i bygget uten at de merker forskjeller om du er funksjonsfrisk eller om du har en funksjonsnedsettelse. Det er naturlige valg som da blir riktige for utøveren. Som for eksempel dørautomatikk, fargevalg på vegger, vasker, håndtak, masse i hele bygget. Så vi har gått langt utover den universelle utformingen som er egentlig beskrevet i tekst 17. Så her, Arne Christian, blir det et fantastisk anlegg som jeg tror vil få stor betydning for både rekruttering av fremtidige parutøvere, men også en sterk kompetanseheving i mange ledd i idretten. Ja, helt enig i noe. Det her blir fantastisk, ikke bare det her med aktivitet, men også kompetansen, altså kompetansesenteret og idrettssenteret. Ja, vi gleder oss, Arne Christian. Dette blir en drøm. Ja, hva vil vi si, Per Einar? Yo!